heter Ellen Lerberg. Jeg seniorkurator ved Nasjonalmuseet, og jeg hadde tenkt at jeg skulle fortelle deg om et maleri av en kunstner som ikke så ofte vises, og kanskje hans hovedverk som ikke har vært vist på flere år. Det dette bildet her, malt av Anders Kastus Svarstad. I 1909 så var han i Roma, og der traff han en ung, vakker kvinne med et fantastisk langt hår. Hun het Sigrid Undset, og det skulle være disse to som ble et par i flere år framover. I 1912 giftet de seg, og på bryllupsreisen så endte de opp i Roma, det på akkurat samme pensjonat som de hadde truffet hverandre noen få år tidligere. Deres førstefødte var underveis, og han ble født i februar 1913, og det er akkurat den lille familieidyllen som Svarstad har skildret i sitt terrasse i Roma. I bakgrunnen så ser vi oppover mot San Miniato, kirken som ligger på toppen av Spansketrappen. Vi ser så vidt Maria Immacolata-statuen, og vi ser et gjerde hvor det står to personer, en mann og en kvinne, oppe på denne takterrassen. I forgrunnen så ser vi en kurv med et lite barn oppi, og en kvinne som sitter i fargesterke klær. Denne kvinnen, det er nok en barnepike. Og den lille som ligger i vogga, det er Anders Kastus Undset Svarstad junior. Og par i bakgrunnen, det er de nygifte og de nyblevne foreldrene, Anders Svarstad og Sigrid Undset. Svarstad har jobbet med alle mulige detaljer i omgivelsene, takene, husveggene, hønene som går og tripper, og har fått fram det nydelige fargespillet i veggene i de romerske husene. For både Undset og Svarstad så var møtet med Roma svært viktig. Svarstads malerier han gjorde mens han var i Roma og Italia har vel knapt nok vært bedre. Og Sigrid Undsets virkelig store gjennombrudd med kunstnerromanen Jenny er jo nettopp basert på opplevelser hun hadde da hun var i Roma i 1909, og de menneskene hun traff sammen med sin kjære Anders Kastus.